Ja, så er det, selv om det går litt saktere, så er det bare hånda den samme avstand. Det er helt vildt. Så vi ser at det kommer til rundepasseringen her. Så Victor Martinus Gunnarsen som er nødvendig for å bytte på veldig snære. Og så går vi her for å bytte på veldig snære. Er det ikke at Martinus kommer videre her også? Ja, det stemmer. Det er hver finale nå. Slik bærer med over en bilbordet, da Tom Gjellem har følt seg til forbi. Men det er altså Victor Martinus Gunnarsen som har ledelsen her foran Bilfett. Men se hvordan han følger her nå. Både Bilfett og Skjæri ligger og pusher på Gunnarsen hele veien. Han skal ikke gjøre noe feil foran der nå. Absolutt ingenting. Det er Bilfett jager. Der går Bilfett i aning for da kommer Skjæren opp på en andre her. Vi ser jo Gjellene veldig føler at det kan komme ut for å bitre. Åh, Bilfett kommer litt til hjemme her da. Det var en andre stor alternativ. Kjørte veldig fort der Bilfett. Fikk som at den mamma her passer Bilfett veldig godt. Victor Martinus Gunnarsen ifra det man har gjort i C-finalen.